Hei alle sammen, og velkommen til en ny videovlogg. Det blåser litt. Jeg skal ut og møte Thor. Vi skal ta og vlogge litt. Og Thor er en kompis. Han driver litt med film og litt sånne ting. Han er veldig dyktig. Det vil jo så klart se kanalen hans her nede og oppi i... Ja, hva er det? I det hjørnet der, tipper jeg. Jeg er litt usikker om jeg treffer. Uansett, vi skal ta bussen, vi skal ned til byen, eller jeg skal ned til byen, og møte ham ved Tigeren ved Oslo sentralstasjon. Så vi får være med på reisen, så får vi se hva vi finner på, fordi dette her blir en kul dag. Så er det viktig da, å kjøpe bussbillett. Vi kjøper 24-times billett, så slipper jeg å bruke veldig mye penger. Der, da har vi da cirka ett minutt. Eller to minutter cirka, til at den her blir aktivert da. Det er bra. Frem til Oslo S, eller da Tigeren. Han har ikke kommet enda, men jeg er jo veldig tidlig ute. Klokken er 14.36, og jeg skal møte han 15.00, altså klokken 3. Så er det egentlig bare å blomse litt i byen, og så ja, kommer han sikkert. Jeg tenkte jeg kan ta og gå litt rundt og se litt butikker mellom tiden, ja. Så får jeg heller klippe over til at han har ankommet Oslo. Eller Tigeren, vi skal si på måten. Så det får se jeg nå snart. Ja, dere lurer på sikkert på hvorfor jeg har beveget meg, hvorfor jeg er på nå. Hvis dere kjenner igjen, er Nydalen. Ja, tingen er at jeg glemte et sånn der, hva heter det, stativfestet til kamera, stativet til Nordic Screen, så jeg måtte dit og levere den. Så nå skal vi møte Thor på Nydalen, så vi får gå inn her, for han står ved trappene. Jeg er litt usikker om jeg får lov å filme inne, men la oss ta et bilde av han. Han skal stå ved trappen etter hans sted her. Litt. Der er han, gutt. Se der. Å, han er der. Yo, mister. Nei, takk for sist. Lenge siden. Veldig, veldig, veldig bra. Du har fått deg en nytt kamera i pakka. Det har jeg. A7S. Den er... Mark 2. Mark 2 er en deilig kamera, altså. Den er veldig fin. Så jeg har ikke vlogget noe med den før da, så jeg vet ikke om jeg skal vlogge med den. Så den funker jo jævlig bra, men om den funker bra nok til vlogging, får vi se da. Ja, du, hvilken linse kjører du da? Nå er det samme som deg. Men du har jo, ja, det er sant, du har adapter da. Ja, adapter er fordi det er, ja, Canon-linse. Han kommet opp mot Karl Hahn. Han er litt ikke i fokus. Skal vi se. Sånn, der han er litt mer i fokus. Jeg fikk ikke filmet det, men han nevnte det at vi vet ikke helt hva man skal. Nei, vi har møttes noen ganger opp Karl Hahn, men vi vet ikke helt hva vi skal gjøre. Nei, man finner alltid på noe, men det er liksom... Jeg vet ikke helt det. Akkurat det. Det er ikke veldig mye som skjer på en torsdag når vi er ute og filmer nå. Nei, alle har sluttet på jobb. Det er mye folk ute om i byen. Det kunne vært kult å bare ta noen, måtte prøve på noen stilige bilder av byen. Det kan være kult å ta noen timelapse. Vi har jo Aker Brygge som ikke er så veldig langt unna herfra da. Helt klart. Sikkert noe kult med noen fugler som flyr og litt forskjellig. Det må vi få til. Og det dukker alltid opp nå, etter hva som skjer. Det er alltid spennende å filme en nytt kamera.
Ja, du har jo fått en sånn der badass Sony A7 Mark 2. Ja, stemmer. Riktig. A7S Mark 2. Og du filmer veldig flat kameraprofil, da, så det er alltid vanskelig. Altså, man, altså sånn som jeg har nå, så er det vanskelig å se hvordan filmen faktisk kommer til å bli. Før man har kommet hjem og redigert det, så det er veldig spennende. Det er det jeg liker med å være ute på felt, det er at du filmer, og så skal du hjem og jobbe med fargene, det synes jeg er gøy. Ja, det er da plutselig filmen popper frem, og man ser faktisk hva man har klart å fange da. Vi kan gjøre sånn enkelt, vi gjør sånn her at jeg klipper slik at dere ser, ja, egentlig hvordan det ser ut, sånn ser det ut når det ikke er noe. Flatt. Helt flatt. Fra 80D til Kasper. Ja. Og så kan vi slå på farger. Der har du farger igjen. Og da er det plutselig skikkelig fint bilde. Du ser at ting kommer fram mye, mye, mye lettere. Helt klart. Og det er trikset ved å da få kvalitet ut av noe som er grått. Det blir lyst, men jeg tror det kan bli kult. Kult er bra. Kommer oss til Aker Brygge vi da. Her endte vi opp. Jeg sier det litt samme som han sa. Sjekk ut videoen senere forresten, men det kommer opp her etter en sted. Men vi skal ta litt timelapse ettersom at det er ikke så veldig mye å gjøre akkurat nå. Det blåser litt. Ja. Nå skyner vi veldig slett, så kan være at vi klarer å få en kule timelapse-klipp. Ja, det tror jeg på. Så da blir det å ta litt forskjellige timelapse, og så blir det å avslutte denne vloggen. Det blir spennende. Det her er gøy. Alt er gøy. Og som du sikkert legger merke til, så er jeg på Aker Brygge og ikke spiller Pokémon. Helt utrolig nok. Ja, det er første gang på et halvt år. Ja, et halvt år. Og jeg har ikke tatt fra mobilen min engang. Så det er klapp, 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 klapp for meg. Yay! Ja, det blåser litt, sånn hvis du ikke hører. Jeg beklager for vinden her. De skal slippe å høre på vinden så veldig lenge. Men det jeg skulle si, det at vi skal ta timelapse her borte. Så det blir gøy, så får vi være med og ja, være med på timelapsen. Det blåser noe sinnssykt, og vi skal ta og... Det gikk greit med kamera, ja. Ja, vi satser på at det gikk fint. Jeg regner med det. Ja, objektivet ser fint ut. Kameraet ser helt ut. Jeg tror du lander på mikken, og det går helt fint. Veldig bra. Men det jeg skulle si er at nå skal vi ta litt timelapse, så kos dere med timelapse. Det kommer nå. Da har vi tatt timelapse da, og det så jo resultatet, det var kaldt, men det ble bra, det ble kult. Man må gi litt innsats for å få et kult resultat. Ja, man må gi innsats, sånn han sier. Nå blir det å dra tilbake til da, byen, eller nærmere sentrum, for å så, ja, vet dere, og spytte vei da. Det begynner å bli litt sent, skal hjem og jobbe litt med litt filer og redigering, og så skal jeg spise. Hva med deg? Jeg må også redigere. Hva jeg skal spise, så har jeg noen oppdragsfilmer jeg må få redigert da. Ja. Så kommer vi hjem, skal vi ses en annen dag også. Ja, vi skal kanskje møtes på søndag, kanskje. Det er gøy. Det kan bli kult. Så det får være med på, ja, det får være med på turen tilbake da. Ja. We'll be right back.
har vi kommet fram til Nationaltheatret. Det har vi. Nå skilles våre veier. Ja. Vi skal prøve å ses igjen snart. Det blir snart igjen. Det har vært en fantastisk dag. Veldig kult. Veldig kult. Vi fikk en ganske kul timelapse på slutten her. Ja, vi fikk jo sinnssykt kul timelapse. Ja. Veldig kult. Og hyggelig. Da snakkes vi. Det vi får gjøre sånn. Nå koser jeg. I like måte. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det. Ikke glem å sjekke ut kanalen hans. Han ligges her nede, tror jeg. Hvis du likte videoen, ikke glem å like videoen eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noen lurer på. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke gjort det. Det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra!